Onsdag morgen var TV 2s værmelder Eli Kari Gjengedal klar for å begynne sitt verdensrekordforsøk på Domkirkeplassen i Oslo. I et spesialbygd glassstudio. Der skal hun forsøke å melde været i minst ett døgn i strekk. Hei og hjertelig velkommen til det vi håper og tror skal bli verdens aller lengste værmelding. Kan du fortelle meg, hva er det verste som kan skje dette kommende døgnet? At jeg blir svimmel og uvel og får hjertebank og ikke klarer det som er målet, nemlig å sette verdensrekord i verdens lengste værmelding. Så jeg håper sånn at folk vil komme ned her og heie på meg, for jeg kommer nok til å slite på et visst tidspunkt. Så det er jo det egentlig. Innholdet, pratingen, været, alt i orden. Men det der, hvordan blir det med meg når det begynner å røyne på og jeg blir trøtt? For jeg har jo sovet så dårlig natt. Jeg har bare sovet en og en halv time, det er jo kritisk. Men får satse på at adrenalinet holder meg oppe. Skal du bare spise sånne energibarer og sånne ting for å holde deg oppe, eller har du noe? Det er jo korte matpauser også. Det er korte matpauser, men jeg får ete litt mens jeg varsler. Men jeg har nok tenkt at det første døgnet må jeg ete sunt. Det nytter ikke med sukker og kaffe, for da blir du tussete, som jeg sier, og uvel og får galopperende hjerte og alt det der. Så det kan jeg ikke gjøre. Men når det røyner på mot slutten, så kommer jeg sikkert til å ta alt jeg får. Kan du si noe om målet for verdensrekordforsøket utover det å sette verdensrekord? Er det noe? Ja, det er det. Det er for å sette fokus på været. Vi har utviklet masse ny grafikk som vi skal bruke i de daglige værsendingene til TV 2 hver etterpå, som vi håper folk vil like. Så det er mange sånne spin-off-effekter med dette prosjektet som er kjempeviktig for oss. Er det noe spesielt du liksom gruer deg til med dette rekordforsøket? Det jeg kvir meg til, eller sånn gru gleder meg til, er jo rett og slett hvordan jeg vil reagere på trøttheten, sant? Vi er plutselig sånn at alt går i sirup, eller hvordan takler jeg det da? Så det gruer jeg meg litt til, hvis at jeg skal begynne å slite på en sånn måte at en må gi seg, sant?